Ja, da kommer vi til tirsdag den 15. Og akkurat da jeg kom her, så skulle vi til å flytte kalva borti her. Så folk stod og gjemte seg her også. Kalva gikk fint. Uten noe sprut. Så ladden kommer opp i under makko oppe der. Full gang med masse utskifting her oppe. Og jeg har fått lagt inn til masser der. Inntil Gullbergsnes, så sporet skal komme nå i første omgang. Nå er folk fra jernbanen her og gjorde kjøreledninger. Så er det trygt å jobbe her. Nedpå her ser du de snekkere og alt de driver på fullt her på taket her, for å få bitte jern her. Borte der er det jo folk på jernbanen, eller det er ikke NSB da, men det er jo innlegde folk. Det får legge skinnegang der.